Hei så folkens, og velkommen til en helt ny video her på min kanal. I dag tenkte jeg at vi skulle ta litt sånn der open division. Ja. Så liksom, det er ikke noe så. Jeg kan ikke spille på det. Så ja, vi bare setter i gang. Bare... jeg gjør dette på senere, liksom. Så, ja. Jeg tror jeg spilte ett game, liksom, på, hva heter det da? Ja, oppe på PlayStation. Fake camp på PC, men bra cirka. Kanskje på PlayStation eller PC, jeg vet ikke helt den. Må vurdere det med andre. Hei og velkommen til streaming igjen, jeg tar den opp. Jeg lager litt, så... Hva skulle jeg gjort ellers? Hva legger jeg? Hvorfor? Vent da. Skal se om... You're looking at the curl breeze. Alle ser det liksom sånn.
gjorde dem för. Jag gjorde dem. What the fuck? Yeah, just a game, bro. Von der ist nach oben, nur dabei. I truly see, ja, wach so gut vor Giften. Ja, schon ein Problem. Brrr, lager. Ja, lager ist bald nicht da. Thank you.
ser du. Bare sånn, i hvert fall litt forsiktig. Ja, GG. Oh, bruh. Ah, bra spilt.
Hvor mye poeng har vi nå? Skal vi sjekke? Jeg vil bare få 5 poeng med en gang. Liksom, jeg gir ikke hver gang jeg løper. Her er mine stats. De er ikke så bra på PlayStation. Det er sånn. Vent. Jeg har fått jo spådd. Det er sånn. Nei, vent. Skal jeg limit? Ah, shit. Ja, GG. Jeg har lyst til å være hype inn i chat. Alle som er her, sånn jeg vet det. Skriv hype inn i chat. Bare gå der og så bare liksom. Nå var det ingen som går der. Klinger ikke der. Bare frag meg opp dette. Trenger vi bare 5 poeng? Brøh. Total points. 4-5. Oh brøh. That's good. Maybe some. Okay. Let's go.
Bro, han bara spann på mig sån haft i mig. Jag tror att skjuta var bäst. Det ser jag väl ut. Det var samma skin. I don't give a fuck. I don't fuck. I don't give a fuck. I'm trolling. Helt. Vi prøver det. Har man så fryktelig på do? Ikke lite akkurat, men... Ja. Hjertelig velkommen til streamen. I dag skal vi spille... Fortnite.
Party on Monkey Day. Don't be angry, just flying open. I guess so. And I have just made. Yeah, this is the Apple Stream, man.
streamer, by the way. Three lazy streamer, of course, we say. Kills, må vi få der, så har vi alt. Gå på Instagram og abonner på kameraet. Se egentlig ting på folk. Thank you.
chatgame til, og så tar jeg av for i dag.